Hva skjer alle sammen? I dag så skal jeg lage en challenge-video. Altså, challenge skal være No Thumb Challenge. Og dette er utrolig vanskelig, fordi du bruker tommene dine hele tiden. Så jeg skal gjøre fire ting som er nesten umulig uten tomler. Jeg skal prøve å klare dette her så godt som mulig. Så la oss begynne. Ok, så første challenge jeg skal gjøre uten tommeren er å skrive. Eller tegne noe. Så jeg skal prøve. Ok. Ok. Jeg vrig. Ah, fuck. Det var ikke bra. Ok. Ok, jeg har ikke brukt tommelen enda. Ok. Ok, jeg skal skrive. Det ser skikkelig rart ut. Ikke verdens peneste akkurat, men... Ok, jeg skal prøve å tegne en... Jeg skal prøve å tegne en hund. Ja, hunden. Det gikk overraskende greit. Første... Jeg må lukke den også. Joink. Første challenge. Neste blir å spise litt en drue. Så jeg må overpakke den også, det er vanskelig. Nå har jeg brukt tommeren bare, men herregud da. Åh, et stryk, det er tre stryk. Endelig, herregud, det er vanskelig. Ok, åh. Der da. Suksess. Den tredje tingen jeg skal gjøre, fylle glass med vann. Nå så skal jeg fylle et glass. Med vann, så la oss bare prøve. Ok. Suksess, det gikk ganske bra det. Ok. Den siste ting jeg skal gjøre er ta på meg. Sko. Ok. Hvis du vil se flere sånne videoer som dette her, med challenges og reactions, gi en feit like, hvis du er ny, så abonnerer du. Jeg har tenkt å uploade hver eneste dag i denne sommerferien. Prøv mitt beste. Vi ses i morgen.